Det var vår medarbeider på Kongsvinger, Brita Hansen, som hadde laget dette innslaget. I går kveld hadde Vertshusteatret på Torshov premiere på stykket Kurs og kabaret. Derfra har vi hentet Tor Arne Jonsen og Chris Dankel med visa Barneskirenn. I dag er det søndag med sol og med snø, og mamma hun sier at pappa er sprø. For nå har han det travelt med ski og med klær, og nista og smørning og støvler av ler. Det er skirenn på jordet for store og små. Det er han som skal heia, og jeg som skal gå. Så står vi på rekka med nummerlapp på, og så sier de klar, og så sier de gå. Og pappa han springer ved siden av meg og skriker: det går alt for sakte med deg, drittunge. Og jeg springer av sted alt jeg orker og kan. Men jeg er bare sju, og jeg er ingen mann. Og midtveis i bakken der snømannen står, der har armene trøtna og helen fått sår. Og gutten til naboen han springer forbi med skidress og nymotens glassfiberski. Og pappa han kjefta og skriker: ta i! Men det er ikke så enkelt med bakglatte ski. Og etter en time er jeg kommet i mål. Der er det latter og roping og grining og skrål. Og de som har vunnet, de får ei sølvskje så fin. Mens jeg som ble sist, jeg får en appelsin. Og jeg takka, men pappa han hører det knapt. Det er jeg som har gått, men det er han som har tapt. Og mamma har middag med kjøtt og salat, men pappa han orker ikke tanken på mat. Men så tar han meg på fanget og klapper meg litt, og så sier han: jeg glemmer det skirennet ditt, gutten min. Du kan sikkert bedre enn dette, min venn. Og på søndag så skal du gå skirenn igjen. Sann. Jeg vet ikke hva prestasjonspress de som er med i NM på ski i Tromsø opplever. Det kan vel være litt ulikt, men idrett er alvorlige greier, det vet vi.